Hvis du har lyst til å se fire, han der stakkars Tom, så kan du spawne på meg. Jeg har ikke sånn C4. Nei, jeg står rett ved siden av han nå. På tanksen hans. Du er sikker på at det er Tom og ikke meg? Nei, det er deg. Waaah! Faen! Shit, jeg tror. Au! Det var dagens. Det var bra. Jeg har sånn for å ta vehicles, så du vet... Det er bra. Oi! Hva faen var det? Amtier, hva faen står det? Oi! Hei, hei! Hvis du ser Amtier, så si gjerne ifra hvor han er. Ja, jeg ser Amtier, ja. Du hadde jo snuta deg rett mot nå, jo. Ja, jeg så den ikke. Må få på brilla. Med ingenting å kjøre med, fader. Da blir dette her, ja. Det er langt i fot. Just! Ja. Ned! Ja! Det er dårlig gjort. Dårlig gjort. Jeg kommer. Gjør du meg? Ja. Og skyter dem på dem alt de har. Jep! Airborne! Jeg tror vi burde gå og reparere litt. Nå kommer det hel fighter. Jagerfly, mener jeg. Og nesten kjører jeg. Dette var jo faen med tett vei! Vi kjører inn her, vi. Ja, gjør det. Hadde ikke gjort noe med hadde gjort det. Oi! Igjen! Nei! Men det som er så rart med de trærne er at du aner jo ikke hvilke trær du kan krasje og hvem du ikke kan krasje. Nei, det har du faktisk rett i, for noen er beinhard og andre kan du flyt vers igjennom. Ja. Et tips, bare hold det unna ærlig. Nei. Du må jo prøve å ha det litt gøy. Ja, det er mye morsommere å dra og kjøre ned i bakken nesten. Det er litt crazy. Jeg bommet jo. Hei! Jeg er jo så klønete da. Det blir sånn inn og ut av tanksen og frem og tilbake. Hvor er tanksen? Delta. Fader at vi ikke får inn med folk her. Jeg har lyst på rush, jeg. Det er nesten som vi kjørte i hverandre. Så er det ikke mer kuler. Du scout meg! Gjør du jagerfly? Ja! Jeg som skjøt en RPG. Ja, wait, det var noe annet. Da hopp ut, Tom, så kan jeg spawne på deg. Oi, oi, oi. Ellers kan du dø, det går greit, ja. Ja, det er greit begge deler, mener du? Ja, ja, ja. En av to, det. Jeg er ikke kravstor her, sånn.